Hei, jeg heter Silje og jeg jobber som rådgiver i Redd Barna, i barns beskyttelse mot vold og seksuelle overgrep. Alle barn har rett til beskyttelse mot vold og overgrep ifølge FNs barnekonvensjon. Men noen barn lever i større risiko for at denne rettigheten brytes. Det gjelder spesielt barn med nedsatt funksjonsevne. Og nå skal vi snakke litt om hva vi kan gjøre for å bedre avdekke, forebygge og hjelpe. Men først, hva mener vi når vi sier barn med nedsatt funksjonsevne? Ifølge FNs konvensjon om rettighetene til personer med nedsatt funksjonsevne, så omfatter dette både barn med ulike synshemminger, bevegelseshemminger, hørselshemming, utviklingshemming og psykosociale funksjonsnedsettelser. Flere kroniske sykdommer kan også innebære en funksjonsnedsettelse. Felles for alle disse barna er at de møter holdningsmessige og fysiske barrierer i samfunnet som gjør det vanskelig for dem å delta på lik linje med andre. Og disse barrierene kan også gjøre at de blir mer utsatt for rettighetsbrudd, for eksempel brudd på retten til å være trygg og beskyttet mot vold og overgrep. Og hva vet vi egentlig om omfanget? Ifølge internasjonal forskning er det 3 ganger så stor risiko for at barn med ulike funksjonsnedsettelser opplever enten vold eller seksuelle overgrep. Dette ser vi også i Norge. Ifølge en stor omfangsundersøkelse fra 2019 så var barn med bevegelseshemming, synshemming og hørselshemming langt mer utsatt for alle typer vold enn jevnaldre som ikke hadde funksjonsnedsettelser. Samtidig hører vi fra politi og barnehus at det er veldig få saker som anmeldes og oppdages som gjelder vold og overgrep mot barn med ulike funksjonsnedsettelser. Så de blir oftere utsatt, men de blir sjeldnere hørt og trodd. Hvorfor er det sånn? Det skal vi diskutere nå med Ingrid Thunem, som har jobbet i mange år for funksjonshemmedes rettigheter. Så Ingrid, hva kan være årsaken til at barn med ulike funksjonsnedsettelser er mer utsatt? Årsaken er nok sammensatte, men i stor grad henger de jo sammen med de barrierene, både fysisk, psykiske og strukturelle, som vi ser bak all diskriminering som barn med funksjonsvariasjon opplever. Noe av den særegne sårbarheten for funksjonsvarierte barn er jo at man i større grad enn andre kan være avhengig av hjelpemidler. Kanskje kan man ikke kommunisere på samme måte, eller at man ikke ser eller hører hvem som kommer og går. Og det gjør jo at en overgriper, og man vil jo tro, nei, men det er jo ingen som kan. Det er jo også noe av årsaken til at det er vanskelig å avdekke, er jo fordi man ikke vil tro at disse overgrepene skjer, fordi du tenker disse barna er mer sårbare allerede. Hvorfor skulle noen ville utsette dem for seksuelle overgrep eller vold? Men sannheten er jo at en overgriper vil jo ha et enkelt bytte. Og da vil jo et barn som ikke kan se eller høre eller fortelle videre, eller har hjelpemidler du kan ta bort eller du kan framprovosere spasmer, det vil jo være et lettere bytte. Og mange tenker også kanskje at utviklingsvarierte ikke kan si fra, og at de kanskje ikke forstår uansett hva som skjer, så hvorfor er det så farlig? Og at man bruker rett og slett funksjonsvariasjon som en unnskyldning til seg selv, at det er ikke så ille å utsette et utviklingsvariert barn for overgrep, for det forstår de jo ikke uansett. Og på samme måte vil det jo være en kommunikasjonsbarriere for de av barna som bruker ASK eller er tegnspråklige. At man ikke kan si fra, og hvis det er et lite miljø du er en del av, vil jo det skape en enda større barriere å si ifra, for du kanskje føler at du vil miste hele miljøet ditt, eller at alle liker den personen som er utsatt deg for overgrep. Og der er man jo mer utsatt når man har en mindre kontaktsfære. Mm. Du nevnte så vidt det med holdningsmessige barrierer. Kan du si litt mer om det? En stor utfordring for oss som har jobbet på feltet i mange år med funksjonshemming og seksualitet er jo at funksjonshemmede ofte opplever å bli aseksualisert. De har ikke en seksualitet. Hvis du ikke antar at noen har en seksualitet, så tenker du kanskje du ikke kan bli utsatt for en seksuell krenkelse. Og det å anerkjenne at også funksjonsvarierte barn er utsatt for overgrep og har en seksuell integritet og eier sine egne kropper er helt avgjørende for å motvirke at det skjer. Mm. Og hva tenker du om det at det så sjeldent blir avdekket? Hva kan være grunnen til det? Jeg tror det er jo, man sier du må tro det for å se det,
Og det tror jeg absolutt gjelder disse barna. Jeg tror det er lett, og det har man jo også sett i flere rettssaker som går på vold og overgrep med barn med kroniske diagnoser, er at man heller ser diagnosen. Man ser ikke, det er tydelig et barn som sier fra med store bokstaver, men så er det så lett at det er diagnosen som blir forklaringen. Man ser ikke forbi og tar en pause og sier, ja, men kan det tenkes at det her faktisk handler om noe annet? Og det så jeg også i min forskning, der en synshemmet person opplevde i tidlig barndom å bli avskrevet med at ja, ja, men de fleste blinde er jo sånn eller sånn, og så var det egentlig tekstboktegn på å være utsatt for seksuelle overgrep. Mm. Så vi må tørre å se noe mer enn bare diagnosen og se hele barnet. En av utfordringene for mange funksjonsvarierte kan jo også handle om troverdighet. Ikke nødvendigvis fordi vi ikke tror på dem, men fordi man kommuniserer eller ser på en annen måte. Hvordan vet du at det egentlig var et seksuelt overgrep hvis du ikke så overgriper? Og man kan stille spørsmålstegn med at du ikke tok mer ansvar for din egen funksjonsnedsettelse, og også barn med utviklingsforstyrrelse, så kan man jo tenke, ja, men de finner det opp. Det er jo så kreative, og nei, det er nok ikke sant, og barna har nok misforstått. Men sannheten er jo at en del diagnoser som er knyttet til utviklingsforstyrrelse, for eksempel autismespekter, så har man jo ikke evnen til å lyve. Så hvis et barn med autismespekter forstyrrelse sier noe, så må man jo absolutt ta det på alvor. Det er jo en, og tenke, du må ikke tenke først barnet lyver. Tenk heller, ok, nå forteller barnet meg noe. Hva er det barnet vil kommunisere til meg? Og så får man heller senere ta stilling til hvorvidt hva som har skjedd eller ikke. Det viktigste er jo at du møter og lytter til det barnet og setter i gang. At du gjør noe. Og så får man heller la skyldspørsmålet være noen andre sitt ansvar. Ditt ansvar er å møte det barnet. Mm. Det er jo en ting som ble trukket frem med svikt og svik også i den utredningen om saker som gjaldt vold mot barn, at barn som hadde en diagnose eller av en eller annen grunn var til oppfølging i BUP for noe annet, for eksempel, at man hele tiden tolket signalene på at de var utsatt for vold og overgrep som en konsekvens at de hadde ADHD, eller at de trengte litt andre medisiner, for eksempel. Mm. Og det samme vil du jo se ved fysiske diagnoser, at ja, men det er naturlig at du har blåmerker, for du får lettere blåmerker enn andre. Du har sikkert fått det når du blir overflyttet til rullestolen, eller ja, men den muskulaturen er jo litt... Det er lett at de fysiske tegnene også blir avskrevet med at den fysiske diagnosen er der. Mm. Man tenker at det er vanskelig når man kanskje ikke vet hvordan et underliv på et barn som har en sittende rullestol kan jo være forandringer man ikke tør å se fordi man regner med at det handler om funksjonsnedsettelsen. Mm. Hva med det å få kunnskap om vold og seksuelle overgrep? Vi i Redd Barna jobber jo mye med at alle barn skal få kunnskap om sin rett til å være beskyttet, om kropp, om seksualitet, om grensesetting, om vold. Har du inntrykk av at barn med funksjonsnedsettelser får denne kunnskapen? Vi vet jo at barn og unge med funksjonsnedsettelser ofte tilsidesettes når man skal snakke om seksualitet generelt, og også når man skal snakke om overgrep. Og selv om barna er til stede, så er det ikke alltid, hvis man ikke sier det på riktig måte, så kan det være barna tenker at ja, men det her gjelder jo ikke meg. Vi sier for eksempel, ingen voksne skal ta deg på tissen. Men hvis du er helt avhengig av assistanse når du går på toalettet, så tenker du jo, men det er mange voksne som tar meg på tissen. Og så lærer man ikke den distinkte forskjellen mellom assistanse og overgrep. Mm. Derfor så er det så viktig at også disse barna får høre at du eier din kropp, du også. Mm. Og at det her gjelder også det. Og der har jo Redd Barna gjort en god jobb med å inkludere funksjonsvarierte barn i materialet sitt. Mm. Er det noe mer? Du nevnte jo nå dette med at man må være bevisst i måten man snakker om kropp, og sånn at det blir relevant også for barn med ulike funksjonsnedsettelser. Men har du noen flere tips til voksne som vil snakke med barn om tema, eller gi barn undervisning om kropp og seksualitet? Hvordan kan det bli både tilgjengelig og relevant for alle barn? Jeg tenker det er viktig å se barnet, først og fremst for barnet, men så må man jo ta hensyn til de diagnosene. Og en utfordring for barn med kroniske sykdommer som er mye på sykehus, er jo at man opplever mye tvangsbruk i den medisinske situasjonen, fordi man skal gjennomføre behandling. Heldigvis er det mer fokus på det, men det er jo viktig. Hvordan skal vi voksne si, du eier din kropp og du skal sette grenser, og så tar vi det med til legen og sier, nei, nei, vi må holde deg fast. Så det er noe med å se sammenhengen.
Da må man ha grensesetting også i de medisinske situasjonene. For opplever barnet først at ja, men de voksne eier min kropp, så vil det også kunne tas med i andre situasjoner. Mm. Er det noe annet du tenker voksne som enten jobber med barn eller har omsorg for barn med ulike funksjonsnedsettelser burde være obs på når det gjelder hva de kan gjøre da, for både å forebygge og avdekke vold og overgrep? Noe av det viktigste er jo å ikke bare ha fokus på diagnosen, men se barnet for hele seg. Og så tror jeg også det er viktig at man tør å snakke om de her temaene. Man vet jo at en av de viktigste faktorene for at barn forteller er kontekst. At man føler at man har en anledning til å snakke med en voksen. Og det gjelder jo disse barna. Skaper man de gode samtalerommene? Hvordan gjør man det med søsken til stede? Har man nok tid og rom til å ta de vanskelige samtalene? Og også være bevisst på at barn med en funksjonsvariasjon kan si fra på andre måter. Har barn en utviklingsvariasjon, så kan det være at språket, man sier fra med et språk som ikke er ord. Og det å tørre å lytte og være undrende. Så, ok, hva er det du prøver å fortelle meg nå? Hva er det kanskje atferden din prøver å fortelle meg nå? Og tørre å se forbi. Og så trenger det jo ikke være overgrep eller vold. Men vi vil jo uansett kommunisere bedre med et barn hvis man kommuniserer med barna på barnas premisser. Det var et veldig godt tips helt til slutt. Og det er jeg sikker på at vil hjelpe mange voksne som skal snakke med barn om disse temaene, helt uavhengig om de har funksjonsvariasjoner eller ikke. Tusen takk, Ingrid. Selv takk. Lær mer om vold og seksuelle overgrep mot barn på reddbarna.no/jeg-er-her. Der kan du også se en film basert på sanne historier om seksuelle overgrep mot barn med nedsatt funksjonsevne.